alle sammen, og velkommen tilbake til Pokémon Go. Dette spesial video fordi jeg har nådd episode 100. Hva sier du til det? Det bra. Det veldig, veldig bra. Det veldig, veldig bra. Jeg skal nå snart få opp skjermen her, fordi dere skal jo ikke bare se mitt fine ansikt, host, host. Nei da, dere skal jo kunne se også Pokémon. Så her kommer Pokémon. Det har jo kommet også en, det Jingle Buff Spawn. Akkurat nå så har jeg nemlig tre Jingle Buff på radaren. Og så må vi ta litt Pokestop, for det veldig, veldig viktig. Det jeg tenkte å gjøre i denne episoden, det at jeg kommer til å ha giveaway. Og premien Journey Collection Edition til PlayStation 4. Planets ved Zombie Garden Warfare 2 til PlayStation 4. Little Planet 3 til PlayStation 4, og tusen takk til Spill Sunn som sponset meg med dette. Så det du egentlig bare trenger å gjøre for å melde deg på denne konkurransen, det egentlig bare å trykke på abonner og like videoen, og så må du skrive «Jeg vil vinne». Så det her blir veldig spennende. Jeg jo så heldig for å bli sponset av Spill Sunn, for de sponset meg med giveaways ting, som en veldig positiv ting for meg. For det gjør at jeg kan gi ut litt da, ting til dere, som dere fortjener, for jeg føler at dere fortjener noe når dere har følt meg såpass lenge. Denne jingle buffen her alt for lav, og den gir ikke jeg å ta. Det jeg har lyst på, Kristoffer, det Pikachu med nisselue. Den har jeg hørt du har. Oi, ja. Der var Mali. Mali er også der nede. Det hunden til Kristoffer, som jeg da gikk nettopp på. Jeg tenker vi går den lille ruten som rundt, eller hva? Det overraskende hvor mange folk det her nå. Synes jeg? Er ikke du enig, Kristoffer? Det ganske mange folk her. Og jeg ser i hvert fall 30 stykker nå. Trolig jeg. Mange av dem spiller Pokémon Go. Trolig jeg. De spiller Pokémon Go. Helt utrolig. Det jo kaldt også. Derfor er jeg vant til. Så her en Gastly etter hvert. Jeg håper en Gastly kommer i nærheten her. Jeg vet ikke helt om jeg vil ha Jingle Buff, men det jo bare Jingle Buff spawn her. Så får vi ta det vi får. Denne Jingle Buffen her i 121 CP, så jeg kan ikke skryte over at den var veldig stor. Men, samme det, sier jeg. Jingle Buff Jingle Buff. Det som morsomt, det har jo kommet jo generasjon 2. Generasjon 2 har jeg hørt at du kan få da babyutviklingen av Pokémon. Du får de fra egg, har jeg hørt. Eneste måten å få det på egg, og du kan for eksempel få babyutvikling av Jinx, du kan få babyutvikling av, hva mer var det? Magmar. Og så var det? Etterbuff. Elektrabuss, og videre, videre. Nå så jeg på liste her at Pikachu med nisselue, så den må vi jo få tak i. Først må vi bare ta denne her Nidoran her. Nidoran får jeg veldig, veldig mye av. Så hvorfor ikke bare gå og titte på den nye fusjonen som da Pokémon Go har kommet ut med. Det nemlig radar, eller Pokémon Finder, om man skal kalle det. Da trykker man på Pokémon her, og så trykker vi og ser på hvor den den. Den skal være ved et statu. Hvor den statuen? Der må du tro. Ah, ja, sant det. Vi kan trykke opp på der. Ja, den borte der. Og så kan du trykke på den igjen, og så ser du sånn cirka hvor den Så får vi gå bort dit. Og så får vi håpe på at jeg ser Pikachu med nisselue. Da despawnet, det vil si at jeg hadde ikke noe lykke med den. Blir det Pokémon med nisselue i dag, eller klarer jeg ikke å finne? Hva tror du, Kristoffer? Tror jeg klarer å finne noe med en Pikachu med nisselue? Ja, det gjør jeg. Du tror det? Du har troen på det? Det bra. Det nok en gang her. Den her, nå skal jeg prøve inn da. Den her jo oppe ved monolitten. Bak monolitten faktisk. Så da får vi prøve å ta denne Pikachuen med nisselue. Nå nærmer vi oss denne her Pikachu med nisselue. Det skal vi se hva mer enn det. Det så klart Rattata. Det nok en gang Zubat. Og så det Jingle Buff. Men, skal vi se om vi klarer å skal jeg si, klarer å få denne pokestoppen. Der kom den fordømte ratt, altså. Der kom den Zubat. Zubat ingen liker. Denne Zubat 148 combat power, eller CP, som det også man kaller det. Det klarte jeg ikke, den hoppet jo. Den stakka også. Zubat blir veldig hissig, og det to Pikachu her. Så la oss snurre litt på pokestoppen. Vi får, oi, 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 nå fikk vi mye ting her.
Skal vi se om vi finner Pikachu. Det skal også være en Oddish her. Det skal være en Oddish. Og det var en Jingle Buff. Skal vi gå inn og se på Jingle Buffen og se hvor høy den er. Denne Jingle Buffen er i hele 289 CP. Hva skjer med det er så lave Jingle Buffer, altså? Hva skjer med det, Kristoffer? Hvorfor er det så lavt? Vet ikke. Det er så rart. Nå! Nei, det her ville ikke vi tatt. La meg prøve igjen på denne Jingle Buffen. Høpp! Kom igjen, Jingle Buff! Bli tatt! Vær så snill! Vær snill mot meg! Vær snill mot meg! Ikke vær slem mot meg nå, Jingle Buff. Jeg har lyst til... Se på Mali, hun spiser på is. Ja. Sånn er det. 100 XP. Nice! Nå! Hvor er Pikachuen? Jeg ser den ikke! Den skal være her. Kan være den popper opp. Hvem vet? Er det svart nå? Det var en... Nei! Du ser ikke det der, Brynnehavet. Hvordan fikk du den egg? Det egget er tofløtt egg. Jeg gir ikke å være venn med deg. Nei, jeg går. Han fikk BB-utviklingen til Jingle Buff. Neida, jeg skal ikke gå fra han. Han er jo snill. Nå kom Pikachu! Pikachu, kom! Oi. Vi er ferdig, Spyro. Bye-bye. Jeg vil ikke ha deg, Spyro. Se deg! Pikachu! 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 I hele 308 her veiser vi en Great Ball, og så må vi så klart veise litt Berry, fordi jeg har veldig mange av den. Ikke sikkert nå, vær så snill. Great, står det. Veldig bra. Ok, kom igjen. 1, 2, nei! Ok, da kjører vi med en ultraball da. Jeg vil ha denne Pikachuen. Samme hva? Kom igjen, vær så snill, få en gleden. Kom igjen. Yes! Jeg fikk den, se her! Jeg fikk den! Det er bra. Jeg fikk den! Det er veldig bra. Yes! Ha, nå er jeg happy. Er det noe spennende mer her? Det er en til der. Det er en snake. Bak moderiten. For da kan vi prøve å ta den der... Den tror jeg ikke har. Det er en sånn stor... Ja, den der utviklingen, siste utviklingen. Vi må gå rundt der, fordi den der jeg skal ha, jeg tror jeg ikke har den utviklingen. Nå var det en Oddish, og Oddishen, det er den utviklingen. Nei, det var Bellsprout, som er en utvikling. Men Oddish har den der greia. Så sjekker vi får det da. Se her, der har vi en Venonat. En Venonat i 389. En 389. Her kan vi gå opp, ja, det kan vi. Klart det er så galt å bomme på. Det kaster jeg, snikker jeg. Jo, jeg traff faktisk. Utrolig nok. Jeg fikk den. Yes. Her er det to rattet til. Kan det være en Ditto i en av dem? Kan det være en Ditto? Eller er det ikke en Ditto? La oss finne ut av det, om det er en Ditto. Tilsammen, er det en Ditto? Eller er det ikke en Ditto? Det, Kristoffer, er et spørsmål. Ene, rett og slett den ble tatt. Kom igjen. Er det noe, skjuler seg noe Ditto inne der? Nei. Prøv den siste her da. Skjuler det Ditto inni denne her? Denne er litt høyere. Jeg er litt usikker faktisk, er det noe, kanskje det er noe spennende i den? Hvem vet? Svenne. Det er lett å ta da, da kan det ikke være en Ditto. Tviler på den Ditto, når det er så lett å ta. Og det var ikke en Ditto. Se der, jeg har den ikke. Jeg har den ikke, Kristoffer. Oi, det er den jeg har ventet lenge på. Nå må du være med, Kristoffer. Jeg fant den! Jeg fant den! Se her! Denne har jeg ikke i pokédekket mitt. Den er jo 899, så den er ikke verdens høyeste. Men jeg er happy. Jeg kjører på med en berry med en gang. Jeg kjører rett på med en ultraball. Og hvis den her stikker av, ikke stikker av. Vær så snill. Her må jeg kaste litt ordentlig, fordi dette her blir litt vanskelig for meg. 1, 2, 3, kast. Den er veldig stygg da. Det skal du ha på. Den er veldig stygg. Men klarer jeg å få den. Ikke hoppe ut. Vær så snill. Nei, hvis jeg stikker av, nei. Dette her er spennende. Virkelig spennende å se om jeg faktisk får denne her. Yes, jeg fikk den.
Jeg fikk en ny Pokémon i pokédekket mitt. Et hakk nærmere ved å fullføre den. 620 XP. Oi, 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 se her du. Holy shit! Da har jeg fullført den delen der. Du hadde i 1439, så hadde høyere min. Det ganske nice. Det var veldig, veldig nice. La oss ta litt pokestopp her. Ta og gather den, og så tar vi og gatherer. Ikke den Peachyen der, da. Eller kanskje. Det kan være en ditto i denne her i Peachyen. Man vet jo aldri, Kristoffer. Nei. Da har jeg syk flaks hvis jeg får en ditto. Da har vi fått masse bra Pokémon gjennom den turen her. Det var ikke en ditto. Nei, det var ikke en ditto, men det er en Eevee her, da. Så det er det. Eevee. Nei, det er despawnet Eevee-en. Nei. Er det noe mer spennende her? Ja, den skal være her. Det står at den er her. La oss bare gå en liten runde til. Hvis vi ikke finner noe på veien nå, så skal jeg ta og avslutte denne episoden for i dag. La oss se hvor langt vi har kommet på egget mine. Litt. Der kommer Eevee-en på nytt igjen. Den Eevee-en her skal jeg ha. Nå begynner jeg å ha en del Eevee-candy. Så denne Eevee-en er i 553 CP, så den er jo regelmessig ok høy, men ikke det høyeste av det høyeste. Helst 600, altså skulle helst satt den opp i 600 eller 700 for enskild hvis det er mulig, men jeg kan jo ikke klage. Jeg vet ikke hvor mange Eevee Candy har nå, det finner vi ut når jeg får denne her type. Hvis jeg helt tatt får den da. Det er spørsmålet. Kom igjen, dette bidder vi få. Vær så snill. Kom igjen. Nei! Hvorfor stikker den av hele tiden? Jeg har aldri hatt problemer med en Eevee. Eller, de er litt vrange så klart, men så vrange som det her har jeg aldri vært borte. Der fikk vi den til slutt. Til slutt fikk vi Eevee. Jeg har, skal vi se på tre candy? Jeg har 60 candy, har jeg. Ok, da tenkte jeg å avslutte episoden for i dag. Ta gjerne og les beskrivelsen, for da står det litt mer informasjon på hva du kan vinne. Tusen takk til Spill er sunt, som da sponset meg med litt giveaways. Og for å vinne, så må du egentlig bare trykke på abonner, og så må du da skrive i kommentarfeltet at du har lyst til å vinne, og like videoen som jeg også sa med #tommelopp. Så snakkes vi til neste episode. Ha det bra.